Hei tid, så det altså her ved en nødgjøn parti av Gjerstamal, og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Petersson som teker seg av Ljøvnån, Paul Fære, og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Vi hjertelig velkommen til henteparten av Gjerstamal, og jeg er en for å spyrre Paul hva du hånden ligger av hjertet i det. Jo, det det her og i Rombrand Etlån. Og jeg vet ikke hvor jeg ikke har opplevd det verset før. Men jeg må ha lyst til ofte, altså ikke lyst til det. Så jeg her stendte nettopp til at til rett og jeg Rombrand, ja. Vi var nok ikke 20, Han sier i 80. versen at etter evangeliet og og teg, altså, fortjent deres. Høytningarna, ja. For tykkara skuld, altså til jødene. Men etter utvalgingen og de elsker for fedrene skuld. Og så sier han til nøye gav søgner og kall så et enkla god ikke. Og så sier han også tid av og våre gode avløyen, men jeg har nå finnet miskunn vet at hese var det avløyen. Så det ser han jo også hese var det avløyen, for at vi tar en miskunn, og i tikkene fattene lov, også skulle få miskunn. Det går til vi givet deg alt opp til avløyen. Da han kunde, ja, så han kunde vise ta med miskunn. Det nok selvsamt. Ja. Det var veldig godt. Ja. At han minner meg synder om at det ble bøy inn til den store nottran. Ja. Og de båtene gestene ikke skøtt om. Ja. Så får innbjørn ikke vujere. Og hun får øyla lengt. Hvor så lengt? Ja, hun får så lengt at nøyde jeg kom inn. Victor sier det jo en sanje. Nøyde jeg svære til bøyen. Ja. Herren kan verske om det han ikke kan. Ber tog du fram året, alt annet gjør han. Ja. Og til øyne måneder å nøye og å tvinka. Ja. Det slett ikke det som ligger ut. Ikke tvingsel, men norsla til Ja. På vi går mening av juka, kan man säga. Jeg minnes det, nå renner han en henting fra firma, ja. Hvis jeg ikke forteller han på en av veien, sånn. At han gikk til heien. Han var i Kotlafyr. Gifte fast om under, ja. Ja. Og han, etter nok var jo i fyrre giftene sånn. Ja. Han fra Vidje Kotlafyr. Vi tog for eia at leta på, loja papasøn til Jesus. Og han kom så vidt av mot som ta vår. Han sa han. Og han sier til fire tog at pappen svev ut, jeg halte mamma var deg, men la meg skje det, jeg gjorde alltid. Og han svev her ute i gångene, horen i den kammersjålen var i gångene, og han passer vel på at han svev her. Så pappen, han ville ikke, bli frelst. Og så teker han og legger seg åttan, altså utomøt. Så der pappen kommer inn, så må han fære og på sånn og legger seg innenfor. Ja. Og så grøp han i fallen, og helt han, enten han var frelst. Han minnes han var land. Ja. Og han ble ordentlig frelst. Det var ikke noe. Nei. Det ble han vilt ikke, og nå var sånne kommet, og han nøye til oppgaven av at pappa skulle være frelst. Han har hørt igjen. Jakob, han var ikke helt almindelig. Et eller annet, ganske antallig av han almindelig. Ja, men jeg minns han som er helt øyelig godt. Ja. Men minns han kan du til Arjun? Nei. Det fyrretøyen, ja. Han får, han åtte en badge til Arjun. Ja, jeg vet. Hans Jakob. Ja. Og han får i 41
Daniel Jakob. Ja. Ja, han var så helt overmyndelig honalig og fitter og stuttlig, alt det som var det. Ja, han sier også til at det er germ man, for han mistet han eia. Det tror ikke spalt og plarakter i eia. Han var så slavna vid, han mistet han eia, og han kom så heimater, og da var det andre slån var ombord vattnet. Og jeg sier sett seg tåsa vi igjen. Og vet kjent til det samme som han vakte pappan til. Ja, på Tamata. Ja, på Tamata. Okej. Og han kom så til hus, og etter øyne, etter så var det åren at det her. Hentet ikke av pappan om. Han kom så til hus, og han så sinta tinkter, at han teker hek, han visser han igjen, og veltene. Og han fyrer velt. Altså løsa flåa, til å se at han i repler. Og han arbeidet seg, han lykka inntil han ikke orska i arbeid mer, ta ble han frest. Ja. Ja, ta ble han frest. Kjølsamt. Ja. Han drøv etter at han altså, om han at. Og så står konen her til han kommer inn, og han sier, nå er jeg frest, sier han ved han. Og da sier han, jeg er ferdig oppe av loftet, jeg lett meg sånn inntil jeg er også frest. Ja. Hva sitt? Det er så lengt 8-4 til som vi, då var vi jo det. Ja. Og hon får opp, og hon kom stralande nedat. Nu var hon frälst. Och jag tog sedan för jag en fjärs. Ja, det var kanske det var halvfjärs eller en. Ja, jag det var en fjärs. Ja. Så jag att Eva var så jag arbetade nog större arbetade fest någon i Klaxvik och han med och där väl det han ju på ja. Så där var det så gamla då. Och jag Polaris han är tidigare av oss ner. Men nu var det kanske mer och så. Så blev det. Det var väldigt intressant var det. Men så får det på en annan festen där utan tofter. Jag vet inte att han är Jakob. Då han levde inte väl. Nej. Och på en vi kom in så säger han Olka var här, säger han. Olka ut ja. Vi gör det någon. Han plattade ofta ner att Tejberg plattade ofta ner lukka som det inte var öjning om det andra. Ja. Trika kvars andra ganska. Ja, öjning han vägen alltså. Och så fortalte jag ett annat för mig själv om. Här var hon, i allt var 20 som satt runt om var på år. Det hette henne, sorry, högeliga löt samman. Och så är jag en av dem by med haft en bådskap. Ja? Och det är också det här som satt runt om ett allänka bara män och kvinnor. Så kände jag så över från hemmen och ötlen. Och jag fortalte det sövnar, men så kom det till sån alkohol och ösne kvinnans Saltnes. Och jag visste inte om jag skulle tåra fortälja till er. Men så gör det allika väl. Jag säger, lät oss bara synja en gåan sang, säger man. Så sång vi av hjärtan. Och så fick jag med ut, röst mig upp att. Och så fortäljer jag till er för tajmålet att han jag har sagt. Där jag kom in. Och så säger man, att skulle det vara pura rolig för. Att jag sa hur så glädjer han var. Det som jag säger vi igen, tar han är för allt med detta. Det talar han och sånt nog. Han säger till att, nej, jag säger till att tala i mest till att han var ordentligt glädjer till han är inte kunnat färre ut lalko. Och i det han säger. Så som han plattade en gång post.
Och det var en helt annan bådskap än det var det. Där han kom. Till hon kom. Och så där ser vi gospel någon. Hon kom hem och hejer. Jag ber han om skylta. Det här skilte jag kört att jag kände bara ta fransar så jag sen kom till skämta han. Och så röjser sin son så upp. Och han säger att det som Paul säger det var pura satt. Så mamma var så eldsint. Okej. Och det var det han själv visste. Dan Jakob. Dan Jakob. Det var det som mamma visste. Det var det som han visste hon var så eldsint. Och att det skulle så lite till. Men så lägger han att rätt. Papen, han var alltid inne där Jakob kom. Så han dömde ikke til. Og hver jeg fer og teg for å tjekklast. Så leier han seg i knæ. Jeg ber for dem og tog teg for å gospel. Vi trykker var Jesus. Jesus med avren som måtte køre egen opp for jeg søtja. Tog egna låsen. Fått det bare nyrat. Og en del løtene som vi vet ikke hva dette virker nå som jeg forteller. Det var et herre, no? Ja. Og jeg alltid tog har vi haft så lagt ved å komme til alle mennesker. Tog at jeg vet ikke. Du skiller, da? Ja. Det ligger i luftene. Ja. Hette her til at du ikke henne forut trykkna støv til deg. Nei, omgående. Det hadde de vita som lusta nu. Hvordan gav at være med meg som måtte Jesus som frelsere. Og jeg synes at line. Jeg visste bare som det 8. Altså i bygden i Toften. Og for meg virket det akkurat som så. Alt visste hva det skulle være. Mamma sier alltid, da jeg får angstans som ikke burde fære, eller sier noe som ikke skulle sagt, minst til hva det skal være. Og det er det samme som vi sitter vi her nå. Men då, så sier han at rett, og så skal det være livet vi er til. Han sier, men så, pappa har tatt oppgave at kjøpe, og det han visste at hva det var. Ja. For at det undan kunne ut i flauren et eller annet, utenfor. Køsten og spola, og det han sønne jeg sitter her den dagen, og den Jakob færen, og alt var stillende, ja, så får han ut av kjøpe, og fader køsten. Og så kom han kjatter. Og så tar jeg for å løyte etter honom. Han er jo byest det, øyne her ute. Akkurat som en kvørs nå. Han er jo torskassan til byest det. Det er alt torvet man brent i han. Og her lå han nok ned deg. Ok, ja. Så han var ferdig byende inn i himmelen. Ja. Sørst. Jeg ble alltid sånn merkelig til jeg forteller det her. Det er ikke alt han forteller det, men at det er akkurat det som det skal være. Ja. Nøy til jeg kom inn størst av vi. Ja. Men det stender i brevbrann 4, ja. Ja. Hvis du leser det, ja. Jeg tror en gav inngang til at det er som jeg har fått fram ur framdragen talen. Hver hukser du i brevbrann? Det er at det er, vi misset ikke mot at det er, at han kommer til at det er. Ja, nå har jeg ikke slitt opp. Nei. I brevbrann. Det her... Ja. Det er enden av kapitlen der, at jeg tok seg om. Ja. Ja, vi tar vi her Storan høvesprest. Klart, her er det. Som er ferdig i jøkken himmelen her, Jesus, som Guds, så lær dere halda fast vid jottingsna. Ja.
Så vi har ikke høvsprest som ikke kan ha samtjenslo vid veikleggen okkara, men ein som frastar i ødlun av samme hatt som vi, tau utan synd. Lät jag tog vi dirve stuja fram för hasade nøgnar, så vi kunne få miskunn og finna nøye til hjelp av rettare tog. Ja, akkurat. At det her verset som jeg nevnte i Johan, det er som løyer dere inn og i at det er hvor god det ikke enklar. Ja. Det er bra et eller annet. Tøy nøye gav svinnar, og kalt så et enklar god det ikke, og tøy må hava kvøy, ja. Og det er etter evangelium om vår og teg, og teg fortjentar. For det er skuld. Men etter utvelgingene det elska for fedrarnas skuld. Ja. Det her tog enkla godis, kall så ut og nøyka og svinnar. Og jeg så ikke det så vekkert og jeg snær. Og jeg snær ganske synder, vi ville sagt, nå får det for lengt. Ja. Nå ble det gitt, nå gjør det skoft. Men på en måte så landar Herren sig ikke på at her. På den måten, ja. Så han jo gjort bort. Akkurat, ja. For syndene. Ja. Og han kan ikke enkla at nøygavene virka. Nei. Nei, det ja, det ser man faktisk langt i Gamla testamentet. Ja. Her som Saul ute etter å drepa David, da. Men så møter han en profetaflotje. Ja. Og så han kommer sammen vidt hjemme, og så kommer han så med borsterikking, profetiske borsterikking, som jeg sier profetene ja. Og det ble så til halta stadig at det ble til et årtak her, at Saul mellom profetene ja. Og det øyla løye hoksa seg, at det med vi mår og hjertan kan uttrykke det som god uttrykker, det det som profeteren gjør, ja. At det gjør det særlig å ta, altså, han har spesielt kall til det, og den profetiske gaven vil eisen nevnt i Nødja testamentet, altså i til dem, i Korinthbrevnene. Så, og det noe som vi mennesker har øyelig ringt vi at godtaka, til at vi forlanger en perfektionisme for at man skal kunne altså være Guds talerøra på en eller annen måte. Men her god helt øvelse. Ja. Det veldig godt for åkne blant mynt og at det. Så jeg vil ha linde til, hvis vi ikke husker om hatt der, at dømer hver annan. Ja. Og i stedet for at det er som Paulus sier i Setningen 5, at la det være vi kjenne hver annan etter holdt noen. Altså, for vi da kjenne hver annan, altså, og særlig her som folk kjennes vel, det kan være kanskje syskjen eller folk som har haft nek sammen, så mye nek sammen, man kjenner veikleggene til hver en ørene, og eller en tjonaband, ja. Og for man så at dømer hver annan innenfor gode etter time og veikleggene, som ligger holdt med tjokken øtlene, ja, men så blir det en blokkata. Og så hun kan få eisene for å enda langer ut, eller hun kan få, blokkata kan blokkere, så at langt ut og få det helt ikke sikningsene som var atla. Så, og det er en av syene av det, og hin syene av det så til at det gjør det og medelig godt for åkken andre til at hvor er vi, hvor som en gang har vittløst da? Ja, den kærliggen fjellefjellsynd. Kærliggen fjellefjellsynd, ja. Det er Peter som sier det, ja. Peter sier det, ja. Han kjente til det. Ja. Så, det ja. Ja. Avhverst. Ja, utrolig avhverst. Ja. Jeg tror ikke det er for at jeg kan ta skap. Men det er så ikke han vujar i ojes ned. Så jeg vet at han endar enda ned 11. kapittel på hendom at han sier at du er god.
Jeg vil givet deg ødel opp til avløyden. Til vers 32. Så han kunne biskona ta imot ødlom, og røygdoms, djupvurstdoms, og kunnskapargods. Hvordan jeg har grunntant er ikke dømaransara, og er rannsakande ved rannsar, men hatt ikke øyelig av rannsakande. Jo, det det nemlig. Det ikke det skilja. Hvis du hoksar om altså hendingarna og Ja. matarna gjør det på. At for okkon ikke skilja, nei. Det det ikke. Men vi kunne beundra det, som han gjør her reisende. Ja. Men første tøyen, ja, toften, at det har vært ikke det var baten, altså, et eller annet lukka som leva med en øyk, og så samkom løyve farmeis, ja. Så fann jeg ikke at det her. Men Liss Rasmussen, et eller annet, vi satt at det ikke sann, altså, et eller annet Andreas som det hun. Hon fortalte om fastersønna Bittlo her inne, ja. Gleveron. Hon gift her inne, at hon var at hoften og vidja foreldrene vårt. Og det døy og sånn, vidja henne også rektelig, ja. Foreldrene i tunen, ja. Og så sier Andreas Vena, fær to og sitta vi syster at om man kommer her, og er noe for innom Johannes. Så det gikk det bare. Det var ikke noen køyreveier, første tøyne. Gikk bare. Tjøkken her. Og bena kommer her, og sitter vi henne at ørendene til som jeg vil nå at de skal omkant være frelst er noe mater Johannes. Ofrest, man. Ofrest. Ja. Omkant være at. Og nå må man først være frelst er noe Johannes. Akkurat, ja. Her er etter oss har det uttrykk. Og det mest det som framme, det har vi med, det var ikke god. Og hon først så, jo, hon kom, og hon ble frelst. Hon var kjent din. Ja. Det ble det ikke. Nei. Og det er så, ikke nere det som jeg har her. Jeg sa bare kapitlene her, 11 og 12. Så ser man det som man kanskje ikke ser hvis man ikke noe som være grøver seg, tror jeg. Tror jeg at her og i skriften er så nek som du måtte være grøver seg til oi, eller andan. Han setter til oi, foran fire, at utrykka at ånden kan være frelster utan vi har andan. Det var stil. Ja, hun har lykkes, Ja, altså, det som var så almindelig for at ta seg om å være frelstere, ja, og som jeg sier, og som var så ofrelst, som kom til frelse, ja. ja, Altså, hvis vi skal forklare at det har vi enklere årene det, hva var lagt ut til, så det akkurat det som du nevnte, vi ser her tingene, som til Kjartan Jakob, og så skuldene, tingene er seg sjølven, og det ble så øyelig tungt og klart, og så det her utfryende, og det her gleden vi hele andan og tog iver, ja. så jeg visste han om at synden var golden, og at han var kommet inn i stein 4, ja. Altså, og det var time så øyla klart. Ja. Ja, det var alt så time. Ja. Og det for man kan si at det for i romarsk, det var ikke bare brødene, men det var akkurat samme fenomenet innenfor heimamisjonene. Ja, akkurat så. Ja, det var akkurat samme. Ja. Og eist man hører seg her, jeg minns det, Adrian i Homron, vi sa at nye haftene av i år. I onsdag det, altså, han er ganske om det fors, Ja. og jeg vet ikke hva det er ganske utredd for noen. Ja.
och så här med Jakob Magnusson prästen och tar nekv äldre ner, men det var så honalt och stottligt alltså. Det var så ta säger att jag nämligen att det här vi så prata vi tror vi kvinnor har sitt möte här, vi vill bara vara här. och tar agloa. Så säger Adrian att det här om hur einleitjen om båda sloppen. Ja. Alltså hur så fullkomn han var. Ingen huxar om kvar man jack tar man var hemma. Och han einleitjen han var alla tog ombord. Men tar så kom till land så får Lucas som kvar till sutta. Nästan på han var som MC Restor skinkta och i Syn och Sancha så imisk men ta. Det var så att så stavs jag för in med falska kapitel. Så stärkt lät han så kött så jag vet inte. Om man för snöjt och kommit där. Det var förutsatt ja. Nej, jag förutsatte ja. Att kvar är känns sen i Herrans. Och kvar var rådgivare i hans herran. Ett lag folk gav honom först. Så honom skulle vara inte vila. Fra honom. Vi honom. Och till hans herra är ju allt. Honom är ett ord. Och i allt och alla är över. Ja. Amen. Ja. Det är alltså att det är fra honom. Ja. Och det är vi honom. Ja. Och till hans herra. Ja. Allt är rätt. Allt, ja. Ja. Det är det som det säger. Så att komma in i det här fällskapet vid god självarna. Ja. Som han själver har utvid allt till att det kan låta sig göra. Det var en gossera en tanke av tog stora tankan där. Jag var väldigt valtande och i tar med dövån. Det smälte av samman, det tycker jag inte. Och hvis jeg ikke gjør det, så klarer jeg det ikke å stande mot det. Det er kritikk som det kan skal finne. Og fra øren som at han har kommet til trygg selv, altså. Ja. Ja. Det är ekla närvarande hela. Ja. Det har ju människor som till döms tjon sagt. Det säger mig och vem är i morgon och kortet med till havnar. Han säger att det är ju kvarna lust efter istället kände jag så samtal någon sedan. Så det alltid inte djävast. Så man blir tistar. Jag säger, ja, man så svenskar Herren. Akkurat. Det kan också alltid fyllast. Det ska alla tyna stedlast. Alltså. Det ska alla tyna vara. Ja. Det ser man löjve, ja. Akkurat, ja. Ja. Långslen efter honom. Ja. Och tog som han här och djöva av Göske och Naja. Ja, allt. Ja. Så färre vi till 12 kapitel, helst det? Ja, jo. I allt det. Så nu måste hon läsa. Ja. Og her stender fra første verset at jeg anmenner tikkun tøy brøver vi miskungods at bæra fram likamtikkara som livande, heilagt, gode, domlet offer. Hetta andalega godsdyrskan tikkara. Og her er det altså koppla saman, begge til andalega og til likamlega. Allt koppla saman. Det blir et eller annet heilt, da. Ja. Kan vi kanskje ofta kunne lykkes fettla ui at her halte at det er atskilt, da? Han tycker det är akkurat vi tror att lika mockar ska bäras fram som livande själva gått de tappar. Jo. Och deras synta lika är ju nu det. Ja. Det var krossfäst för hon. Akkurat. För att det skulle vara ett lunch. Så att det inte skulle ta något synd. Ja. Jag har lyckats att läsa till några kapitlar långt fram här. I vers 11, 8 kapitlet, hva han sier hettar, bor nu ante hansara som reiste upp Jesus fra hin og deg utikon. Ja. Så skal han som reiste upp Kristus fra hin og deg, gjera eisene deilige likamtikkara,
livande vi andasøyne som utvikling bor. Og her tås han ikke om oppreisende likame. Men deilige likame, ja. Gjør han livande vi andasøyne. Ja, ja. Så at han det her... Men vi det her. Ja. Inntil vi fjæran. Ja, så men vi det her. Men vi det her. Ja. Så det er samme koppling mittlen likam og anta. Hon blir fullkommen her. Ja. Og i brøven til Paulus, ja. Det tror jeg at likam okkar tempel eller antans. Ja. Så kan det ikke annet være høylagt. Det er rønsa for alt det gamle. Ja, det er akkurat det. Og tog må ikke halda løyti om okra egna likam. Nei. Det er, altså, han sier det, vi limer hans her. Ja. Og da mener vi at vi som helt menneske, andesval og likam, altså, limer av likam i hans her, og så er han eisende limer hvers annars, ja. Alt er rett. Ja, så det er, man ærast du verleggen hvis det skal være nækka. Til eisende her, som du nevner i 8. kapittel, ja. Ja. At det er øyelig vekkort, altså. Det man husker om det. Og nå skal jeg bare nevne et vers. Og i 8. kapittel. Han sier her i første og andre verset, så er det noen ikke fordøming for deg, som og i Kristi Jesu ære. Til lov løvsens anta, hever Kristi Jesu løst meg fra lovsynderen av deg. Og så snakker han om hva loven ikke klarer jeg. At det klarer jeg loven ikke. Men så kommer han til noe samband med Abraham, ja. Og han sier noe underfullt. Sier han ikke det? Er det 24 kapitlet? Jo, det er 4 kapittel. Ja. Det er ikke 1 kapittel, nei. Her er det, ja. Ja, det var funnet, ja. Ja, jeg synes ikke et vers her som er øyelig av vers. Det er vers 13. Ja. Så han sier her, «Tu ikke vi lov, fing Abraham og avkom hans her lyfte, at han skulle være arvinge til heimen. Ja. Nei, vi rettvisende og av trygg. Ja. For det er verset til at han ikke kunne gjøre. Ja. Er det her? Ja, det er her. Ja. Av Abraham rettvisgjørt av verskon hever han eka råsa seg og tog ikke for gode. Ja. Tog hva sier skriften, Abraham troe gode, Ja. og det var råkna honom til rettvise. Ja. Og så er det hette her at tann og i virka, honom vil lønne råkna, ikke av nøye, men som neka han eier av, men tann og ikke virkar, men tror av han, altså løyter av han, som gjør hin og godelige rettvisan. Heita stegi som gjør hin skikkjelige rettvisan. Så har du bedre klar at forstå det. Det er ikke kanskje. Men han ikke virkar, men tror han som gjør hin og godelige rettvisan. Ja. Honom være trygg for hans herre råkna til rettvisan. Ja, det er ikke akkurat. Ja. Ja. Så her er øv og tankegång. Ja, det sier man middeltall i alt. Ja. At han som var omvendt, han også er omvendt. Ja, det passer. Ja, det sier han. Ja. Det var omvendt. Nå, men låt meg når jeg var fri i det. Ja, og så er det her ute. Samband vi akkurat like om her. 12, ja. Vi har lest det av første anslater. Ja, jeg anvender tikkun til brøver vi miskunn gods, a bera fram likam tikkara som livande, heilagt, gode, domlet offer. Ja. Hetta er andalega godstyrska tikkara. Ja. Men her er også alt øyrokna i brøren. Altså brøren er til lukka som et iver ordna. Ja. Alt er rokna i brøren. Ja. Og bare det kan ikke alt som hender alt. Nei, vi er omskapt. Og til ikke vi noen som ikke er gjørst, når vi ender noe an sinnestikkere. Så til kan røyne hva vilje Guds er.
Hitt gåva damlige fullkomna. Hatt det vi tale veldig størst om øyn. Og i nekvar, då vi et omskapt, altså omskapt. Det taler bare om til at vi er rett og kjørt, og også om til at vi er høyde kjørt. Omskapt, altså. Ja. Det er bare til elementet. Ja. Det er Man brukar ett annat uttryck i samband med det ändernutja. Det var ändernutja av röjsna. Ändernutjan sinnes tickara. Så tid kommer röjna. Vad vill jag gå sig till gåva ett damliga och i samma folkamna tog. Vi nöjene och i märregiven säger vi ögon och kvantikara. Han er bransjen som ikke tidser vi. At han var ikke hoksa hakre enn han øyre hoksa. Men hoksa vi vorstømme. Alt etter som godt hever givet etla bort øynon og kvarjon malanser av trygg. Er ikke det stendet? Jo. Kom også for i Hansen, så svart det. Ja, hva sier du om det her? Ja, men det er akkurat det, men her fortsetter han faktisk, han kommer vi ennå tog. Ja. Tog sier han, en så vidt har nekva limer og en og likamme, men alle limene har ikke samme starv, således vidt mange et likam og i Kristus, og her han sier det, men først for å se vidt limer hvers annars. Kan lukka stekke her, han kommer mer inn av til eisen her, hva det så ganger ut på, men det som vi hever så helt av medalja større tøytning for åkken ødel som tryggva og ødel som tjena, det er suttja til at dette her verset ikke mutt. Helt ikke det som vi sitter ui her. Dette ikke okkara verska. Vi limer av likamnon. For på hendamåten av å være styrkja ødla, til så okkar oppgave i det. Hvis vi får gjøre det her, som man tror veldig kanskje ser for nekve av en såkallet ministry bostyrtøy, altså en tjernast bostyrtøy, som nesten ofte nekve får en skrutjer, hikker til mer, så ikke med, dette kan jeg gjøre. Det er at hoksa hakre. Ja, akkurat. Enn man eier hoksa. Guds hoksan er at suttja heldena. Altså suttja heldena og i fjöldene i verlegan. Suttja hvordan imisk vi så at vi anta hansara eit likam. Det er en av høvsoppgavene til anda Guds, hele andan, anda Kristus som har eisver sagt det er at virkende einleikan i middelen okkon og færene. Ja. Og det er sånn latt at man ser til at det ikke er så ensomt som kan frelse alle heimene. Men sammen, så stander vi sammen i en underfull verste som røkker ut til flere og flere. Og her må jeg lykke for inn og et annet her. Ja. Han nevnte så øyla klart her i 17. Korint 8, hver han sier her at jeg tok feil her. Det er i 2. Korint 4. Ja. Han sier her at i vers 14 i 2. Korint 4, «Då vi vita at han som reiste opp Herren Jesus skal eisne reisa okkon opp vi Jesus og leie okkon fram saman vi tikkon. Alt hetta hender for tikkara skuld, for at nøyen kan breiast ut til tess flere og virka at rykliga vil takka gode tildorda. Og til at det her som vi samla saman i at han da nøyen kan breiast ut til enn flere og ta være oppa til større takk som styr opp til han som hever givet her. Akkurat. Fra honom og vi honom og til hans herre alt da. Ja. Ja, det er det. Alt er det alt det.
Og ta hugsi her eisen at her, han så fortsetter her vi, altså vi mange eit likam og Kristus, men kvars for seg vi limer kvars annars, Ja. så sier han vi til at vi nå har imiskar nøygaver. Ja. Etter nøyene og i okkene given, Ja. så lät i okkon, om det nå profetagave, nøyde han etter som vi har trygg, etla om det tjeneste, så lät i okkon akta etter tjenestene, etla om en lærere etter lærdommen, etla om en amener, vi kunne som sagt, det samme året, etla om en oppmuntrar, etter oppmuntringene. Tann og byter ut, gjer det av ærlion hoa, tann og fire støv med veret av i utne. Tann og miskunngjør, gjer det av i glede. Så, Det nek. ja, det er fantastisk det da. En god blant. Ja, en god blanding, ja. Ja. Klar, vi øll være inkludera, ja. Og her sagt du alltid at det er 12. kapittel. Det gava, det domlige, det folk. Fullkomna. Ja. Ja. Man lever etter tog. Ja. Som om det er en vereløse langt nå, men ta etter fullkomna kjem. Ja, akkurat, ja. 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 Og det her som han så sier her, at og ber det ikke som hentet øl, når vi er omskapt endre nødja sinnestikkere, så at de kunne røyne hva vilje Guds er. right. Og her kjenner vi det. Ja. Vi kjenner bare ui okken sjølven, og sammen vi øren, tar vi sammen ui hesten her, eller av hesten her spåren, kan man nesten si, at du kjenner at det er Guds tokkan ut i. Du kjenner til at det er som hever Guds velbehagen, og det er faktisk ikke som er så størst som det. Men det er jo ikke snakk mer stelt at det. Det vil sitte her og fri og kanskje vi gjøre seg her små og søyespringene og ikke akkurat vite hva det er, men det er her allikevel. Ja, akkurat, ja. Så både bare fra tog igjen. Vi er ikke så det fullkomne, Nei, men vi kunne få det fram til fullkomne. akkurat, ja. Altså, Ja, vi ser selv ja. ja. Det er jo jo. Ja, det er ui okken, Ja. og det er så fætland ikke større enn vi. Ja. Ja, det må det være. Ja, Man lykker aldri det høyt. ja. Han er just at leit. Han er gjort det løyt, ja. Og tog kunne vi eiste gjøre okken til eit vi, det som han har gjort leit. Ja, passer, ja. Det passer. Ja. Det er gjort det høyt. Nei, jeg husker eiste om at her, hvis vi vender sin atter til at her Anna Korinta, Ja, i Berg 8, og så nødje eisene til tvær kapitler som henger sammen, og det er om at djeva, ja, og han sier her at ja, de bare takker fra kjente vers her, tog at han krever ikke mer av okken nei, enn det som videre før fire, ja. Tog han sier her i samband vi til at djeva til dem, og her som vi alt kunne være vi, og jeg tror vi alt kattler til å være vi her, ja. At djeva av okken sjølven på imenska matar, bare tog og krefter og eisne okra penger, ja. ja, Han sier, ein og hver djeva etter som han setter seg fire og hjertan ikke av åhua, etla av tvingsle. Du god elskar gleden djevara, men god mentor å leta alla nøye lotastikkon, rykliga, så tid i ødlon, alt du kunne hava alt som du kunne tarvar, og såleis i overflow kunne gjøre alt godt versk. Som skriver han strødde ut, han gav henne fatakka, rattvis i hans veri atlar over, og han, nu viser han til god, som djever saman og sa og brei at eta, skal eisne djeva tikkun sa, og leta ta øtjast, og leta avvokster rattvise tikkara taka til, så tid i ødlån vera rujtjer, og kunne vise alt gavomilde, som vi okkom virkar at god færtak. Tøysian, til hjelpen som kommer i lev i hese tjeneste, bøter ikke best om til å fatta sin heiløve. Nei, hon ber eisne avvokst i overflow vi tøy at mong takka gode. Tøy vi tøy rønda hjertaleie henda hjelp viser
koma tei at prysa gode fyrir lytnutikkara og hjartanene av evangeliet Kristusar, og fyrir at tid av så gången hjarta vysa taimon og ödlon felaskap, vi til at tei eisne bia fyrir tikkon, og taimon langest etter tikkon, fyrir tarrar gods nøye skuld, som så over hans ryk iver tikkon. Og så endrar han kapitlen ved å sige, gode vil takk for åsilige gave hans her. Det var dette her som la meg hjertet her ved at og just den fellesskapen, og just den ene likhamnen, så som gavene bortar ut til å velsikna. Ikke til å gjøre så stårende på, men til å velsikna alt likhamnet, og eisne vujer ut fra okkona. Ratta hoksna godt. Ja, hatte det som ligger ui at man ikke hoksa hakse, men a hoksa som okkne giv i alt rikva, og du tar hoksa vid godstankar. Akkurat det. Og tog kunne vi alt du bliva endre nudjaie, og i hans tankagong, altså. Ja, det veldig vakkert. Ja. Ja, det hadde talt kapitlen, to var veldig ofte inne i åndfyrir, til minste. Ja. Det første togene her inne og i Søltafyrir, inne i Iktos, så var det veldig ofte inne i ånd her, og han av medelig gåver. Ja, han ble ved større vårt. Ja, ja. Og det som vi eisne tog seg tar vi kort til hendt av veien inne etter her, til at, så som Paulus legger det her fram, han appellerer alla tøyna til frivillighetene til til sjølvbåtene. Ikke tvingsel. Ongan tøy at han tvingar okkon, eller nekran av okkon. Det så kom eisen fram at vi leser Johanne her. Ja, det virker så andre få. Ja, akkurat. Ja. At det vet ikke noe hjertan til okkon. Ja. Men ta det blir til tvingsel, ta det her. Ja, den går det. Og ta blir det motstå i hjertan. Ja. Men så sier han her, vi her i sin kapitlen her, at kærleiken vil ikke bare eite. Skudget ytla halte fast vi gåa. Veri og brauer kærleikan i hjertelige eimer for vi annan, kappest at vysa for øren heier. Så det en god kapping. Det sier han sier at det var en av kapping som skriften eier. Ja, til nægom til. Det var stått litt vært det. Ja. Og han held allan veien resten av kapitlen. Jeg kan bare gjøre noen. Vær ikke flekk for ugenskapetikkere, vær brennande i andanon, tjene herranon. Vær gled i vågnene, tålen i trångtene, og avhaltande i bønnene. Tætje tikkun av hinnon heiløve i trångtare. Legge tikkun etter å være gestabløy. Signe tei som ligger etter tikkun. Signe og banne ikkje. Gledes vi no glava og grata ut heim no grata. Semje stikkar av middelen. Trai ikkje etter inn hua, nei halde tikkun til i loa. Gjerest ikkje klok ut tikkar egne huksanon. Lønne ongon ilt fyrir ilt. Legge tikkun etter tog som godt og i eion allra menneska. Det møvelet så lengt som til tikkara stender, så halde fri vi all mennesker. Hevne tikkun ikkje sjálv til elskav. Nei, djeve vreiende rom. Tog skrive mer høyre hevnden til, jeg skal løn atter, sier Herren. Tog futjen til svenker, så djevna eta. Han tister, så djevna drekka. Tog tar du hetta gjerst, saunar til gløvande kål og høtt i hansara. Og så endrar han ved å si at let det ikke vinna av hinnon ytla, nei, vinn hit ytla vi gå. Så det øyla nekkjokna. Jeg hokser om, og let akkurat sinne enda noe just du, ja. Han sier at det fänger med han till läs att mer har hämten till. Ja. Jag ska löna åter. Och så kommer det här att det fortsätter svänker så jag nät.
hade maten god brukar. Jag har nog på. Alltså, det som du läser här är skall hävna. Ja. Nej, jag ska hävna. Jag ska löna hatt. Ja, nettopp. Ja. Hävna tycker ni inte. Så jag ska löna hattor. Och så får han in och kostera löna hattor. Är det fortsatt en sväng och gärna äta. Är han testar gärna att dräcka. Då tar jag hetta gör sannat och glödande kola hatta. Och lät inte vinna och in och ett men vinner ett lag. Ja, det tror jag var myntlig och ändring. Ja. Jag var så lötna. Ja. Akkurat det här. Så var det inte att vi tar finns ju fram, men akkurat man så vill kom. Akkurat ligger efter. Helt det stå. Jo. Ja, jag hoppas det. Akkurat bottenfettler. Ja. Ska du bena på en sav, Jakob Paul? Ja, det tack för det. Tack för den rönnlöka och den karlökan som vi ska se om man kött här. Och här är jag tog någonstans så att det som Paulus säger här i Rombrevn 15. Jag vet. Fyllt vid det gå. Och det är väl lätt med sån här kvasseta. Han var fullvisröj att det trycker han drar fullt av det gå. Och det är det som vi tar det vi är som vilja. Kjølsen som mängd kommer fram som om det var ikke egnet til nærka. Så kan Stvaisne bruka det som vi har nevnt i början av Hesson. Hesson bådskap i Øysene, det var jentan og alt det som vi tar knyttet på i her. At det kan være til sikring for mennesker der. Så kvar er 8 feil, ånden. Selv om du gjør det fulltjørsvers, så kan det ikke alt dere så vel at så man kan det alt dere så vel at vi ikke gjør feiler. Men hva er det som er imot dere, det vi tranger til, det er nettopp det, og det var ikke så som det alltid har vært. Takk også for det. Og hvor godt det er her, jeg så ikke tjøkken alt, og skåa at det var tann, som ikke lønner et vetlån. Og herre, takk for det. Prysa verden av Atlantan det. Og sikna til Anjo og fer. Takk for at vi kunne være her. Sikna til Anja, sikna mamma henne og papan. Og badjanar som så gleder virka. Samma vitt om det som verset. Takk for det, og takk for Atlantan det, herre. Sikna akkurat kjønna fellavarska og fær i himmelen. Og hjelp å kunne leva. Ta imot til. Ta noe ahova, og det gjør alltid, ta jeg vet. Ikke dattla, eller ikke finnes det at, men sier verlig at det som vi tar hjärsta møyna om akkurat kæra. Det har vi et innhallig om, og lett hjelpet nokkara, og at det som du givet til åkken vi tar imot i tog navn, og takka til dere, brysa til dere, og Jesu navn i om. Amen. Så er det som parten av hjertemål kommer enda, og vi får takka for åkken. Og vi er Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som teker seg av Jonon, Paul Fære, og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hesfer. Parten av hjertemål som her var vært, det kan du finne av YouTube, om du leiter av ekte sjånvarsp. Og her som parsten, han kommer eisner av lagt ut her, og han kommer eisner av senter av Kristelig Kringvarsp. Så enn affær, tusen takk for hesfer.